inte intervjua Bob, som ni kanske har hört om från Be Like Bob. Och nu ska vi snacka om russen, för vi vet att russetio närmar sig väldigt nu. Russetio är känd för att vara lite exkluderande, så nu ska vi höra hur den är verkligen helt gör det. Första spörsmålet, har du någon gång sett någon sitta alene? Då har jag faktiskt. Vad gör du om du ser någon sitta alene? Nej, då spörjer de självklart om de helst vill vara alene eller om de kanske vill vara med. Be like Bob! Hvor sitter du alene? Jeg går bort til å kjøre. Hei! Hei! Går det bra med deg? Ja. Har du lyst til å sitte med oss, kanskje? Ja, jeg kan sitte med deg. Kom da! Ja! Oh my god, det var litt! Og så har jeg et spørsmål til deg, Bob. Har du noen gang sett noen blitt mobba? Ja. Hva har du gjort i den situasjonen? Som alle ansvarlige mennesker hadde gjort. Så gikk jeg med venninna bort og stoppet hendelsen og trøstet henne i alt. Jeg vil ikke være med deg, fordi du er teit og du ser dum ut, og du er bare weird. Du kan ikke si sånt! Gå vekk! Ha det bra! Takk, Lena! Og så lurer jeg på, har du eller noen du kjenner blitt ekskludert fra en russegruppe? Ja, det er jo da mange fryktige russetider, og mange går igjennom. Da har faktisk jeg og venninna mi gått igjennom selv, men vi tok ansvar og letet etter russegrupper å være i og spurte rundt, og til slutt så fikk vi et ja. Be like Bob! Jeg vet ikke hva dere sier på, men jeg lurer på om jeg kanskje kunne være med. Nei, det er ikke plass til dere. Hei! Hei! Vi hørte dere hadde russegrupper, men jeg lurer på om jeg kanskje kunne bli med. Of course! Oh, yeah! Og så lurer jeg på Bob. Bør vi virkelig ha et russekrono ikke alle kan bli med på grunn av blant annet alder? Da synes jeg heller vi burde komme med andre løsninger. Hva er dine løsninger? For eksempel da, hvis dette skulle vært på sjøhuset, så viser alle legg, og de som er over 18, de får stempel, sånn at bare de med stempel kan kjøpe alkohol. Kunne det vært løst på andre måter eller hatt det andre plasser? Ja, for eksempel på samhallet. Der er det jo ikke aldersgrenser. Så lenge man ikke drikker, da. Be like Bob, og ikke drikk om du er under 18. Ja, skal du være med på russekrok? Ja. Det er sånn på onsdag, tror jeg. Ja, litt i veko. Ja, men er Sofie skrivet med? Nei, jeg er ikke gammel nok. Får du ikke være med selv om du ikke er fullt 18 enda? Nei. Hvorfor tenker du ikke på alle russene? Det er sånn. Vi må finne en løsning til det, for det er litt teit når alle kanskje er med. Hva om de som er 18? Får stempel, sånn at de kan kjøpe drukker. Og da har du ikke. Jeg tror det, ja. Da kan du ikke. Da har du en god idé. Jeg likte den ideen. Skal vi stille deg til kamp? Ja. Og så er det siste spørsmålet til deg, Bob. Fordi at vi vet jo at russetid koster mye penger, og er veldig slitsom å finne venner og gruppe. Men trenger en virkelig gruppe og en dyre dresse for å være en skikkelig russ? Nå handler jo russetid om at du er ferdig med 13 års skole, så alle i 3. klasse er jo egentlig russ. Man trenger jo ikke en dyr russebuksa for å markere det. Man kan jo for eksempel prøve å lage en hjemme selv, litt billigere. Og russegruppa er jo en helt ny tradisjon som ikke var en greie før. Da jeg føler egentlig at det var mye mer sosialt før enn det er nå. Så du mener ikke trenger russebuksa eller russegruppa for å få fullt ut av russetid opp? Nei, man kan uansett ha det gøy. Det er så sant. Så, be like Bob! Er du ferdig med russedressene? Ja, snart faktisk. Er du? Ja, jeg skal bare kjøpe patches, så jeg er ferdig. Du da, Sofia. Nei, jeg kan ikke ha russedress, det er for dyrt. Ja, men nå er det ikke russedress som har alt å si. De har det gøy i russetid uten russedress. Det eneste vi trenger er god stemning og pils. Ja, det er sant. Do the rock battle!